Hjertelig velkommen til den siste filmspesialen august, der vi har Amanda Snakk, tre filmer og en historisk forhåndstitt å bidra. Og vi starter ukens sending med å nevne et knippe Amanda-priser, og vi begynner med skuespillerprisene. Prisene for beste kvinnelige og mannlige skuespiller gikk til henholdsvis Renate Reinsve for Verdens beste menneske og Pål Sverre Hagen for The Middleman. Prisen for beste regi gikk til Eski Vogt for De uskyldige. Prisen for beste kostyme gikk til Flor Vovil for Tre nøtter til Askepott. Beste norske kinofilm, Verdens beste menneske. Og sist men ikke minst, Folkets Amanda gikk til Verdens beste menneske. Og nå er det klart for ukas filmanmeldelse. Og kandidat, så vidt jeg skjønner, så er det en Netflix-film som du skal prate om. Det stemmer, Anders. Nylig kom Netflix ut med en litt ny og litt mer egen form for dokumentar, nemlig In the Mind of a Cat. Mange elsker katter. Det er masse videoer på internett, og er en av de mest populære kjæledyrene ved siden av hunder. Det denne dokumentaren går ut for er da å fortelle litt om hvordan katter tenker og hvilke forhold de har til oss mennesker. Det som er veldig morsomt er at de tar masse unike tester for å finne ut hvordan katter reagerer, pluss å gi litt info om hvordan du skal komme mot dem, sånn at de føler seg mer trygge hvis du har lyst til å klappe en katt som er helt fremmed. Det som er veldig morsomt med denne her er jo at du ser flere forskjellige eiere og hører flere forskjellige perspektiver, og du får mer enn nok søte bilder av alt fra voksne katter til kattunger. Hvis jeg hadde noen ting som kanskje ikke var så greit med dokumentaren, så var det dessverre det at den var bare på én time, og kunne sikkert ha vært en serie på flere episoder. Fordi at denne her hadde mye potensial på seg, og det eneste jeg skulle ønske her var kanskje at den var litt lengre, men utenom det, så var dette en veldig godt laget dokumentar. Cats in the Middle Ages were associated to witches, and they had cats to get rid of rodents. There came the time when the church tried to get rid of them. Thankfully, even during these dark times, some people continued to nurture a bond with cats. They seem to be able to insert frequencies that overlap with the frequencies that a human baby makes when it cries. One benefit of whiskers? They tell a cat how small a hole she can fit through. If you want your cat to like you, one of the very first things you can do is the slow blink. Join us as we solve the mysteries of the cat, decode their crazy antics, and decipher their hidden language. Anyone can unlock a cat's true potential if you learn their secrets. For å konkludere så var dette en veldig fin dokumentar, men litt kort. Så det blir ternekast 4. Tilbake til deg, Anders. I 2019 kom drama After på kino, der vi ble kjent med kjæresteparet Tessa og Hardin. Etter å ha fulgt deres opp- og nedturer gjennom After We Collided fra 2020 og After We Fell fra 2021, er det nå klart for fjerde film i serien. After Ever Happy. Når det dukker opp sjokkerende og overraskende opplysninger om familiene til Tessa og Hardin, begynner paret å innse at de ikke er så forskjellige som de var da de først møtte hverandre. Tessa er ikke lenger den flinke, uskyldige jenta hun en gang var, og Hardin er ikke lenger den tøffe og kule badboyen som Tessa falt for. I hovedrollene finner vi Josephine Langford, Hero Finds Tiffin, Louis Lombard og Keanu Madera, og regien er ved Castile Landon. Aldersgrense 12 år. Hardin has so many demons. I was young, in love, and I was terrified. But he's trying to be better for me. I just keep dragging you into my shit, Tessa, this month, Ev. Ukens siste film, Good Luck to You, Leo Grand, handler om Nancy Stokes, som, etter at hun nylig har blitt enke, lengter etter kontakt, både på den ene og den andre måten. Mens hun var gift med Robert, ble Nancy aldri tilfredsstilt seksuelt, og etter å ha bestilt en eskorte på nettet, møter Nancy eskortemannen Leo Grand på et hotellrom. Men det som utgangspunktet kun er ment som et seksuelt forhold, utvikler seg imidlertid til noe mer. For er det ikke noe ved dem begge som gjør at Nancy og Leo begynner å like hverandre? I hovedrollene finner vi Emma Thompson som Nancy og Darryl McCormack som Leo,
og regien er ved Sophie Hyde. Aldersgrense 12 år. I have felt more alive in this last month than I can ever remember. You're the only adventure I've ever had. What's the oldest person you've ever done it with? 82. 82? Yeah. 82? Nancy. Okay, I'm feeling a bit better now. Ukens forhåndstitt foregår under 2. verdenskrig. For fredag 23. september er det premiere på det norske dramaet Krigsseileren. All denne tiden som bare går og går og vokser seg til noe så ubegripelig og skremmende stort. Seiler jeg også. Barna skal ha mat, og jeg skal ha mat. Altså, hva lager du til min nøyde? Du helt trygg, sant? Ja, jeg helt trygg. Jeg går bare på fylland du må. Det skal nok gå. Du får han hjem igjen, sant? Jeg er glad du får han hjem igjen. Vi skal hjem. Og med det er det bare å si takk for i dag. Og vi ses neste uke.